jeg er Markus. Jeg er f***ing s***gid fra Laksevåg. Fra ung alder så har jeg vært en kjenning hos politiet. Faren min bodde med oss frem til jeg var 2 år, og så forsvant han. Jeg er forbannet på han. Jeg er forbannet på han. Så det dummeste man kan være er å være kriminell og rapper samtidig. Når vi sier Markus er grei, Markus gjør ikke problemer, så f***er opp for oss, bro. Jeg er ikke normal. Det sa jeg. Jeg har noe som plager meg. Om det er fordi min far dumpet meg når jeg var liten, det vet jeg ikke. Du må se hvem som er der virkelig for deg. Det er damen din. Det er moren din. Jeg trenger ikke å nevne meg selv, men han er definitivt en av de. Siden dag jeg får politiet, sier ingenting uansett. Og alle andre gangsterrappere i Norge, bare vite at han fyren her tråkket veien på dere.